For 6 år siden bjør jeg for Tele for første fer 3G plus i Føroya. 21 megabit av færtelefonene. Det var nekv ta. Nu kunde føringen ikke bare browsa, men eisne hitje til YouTube av færtelefonene. 3G-nettet hever nå tant for seg litt færre vujere. Vi bytja nå et nytt net. Et net til framtøyna. Et net i Heimaklassa. Utbyggingen i gongt, og i desember tendrar vi for 4G plus i havnene, og resten av førjen kommer i kjellavørene et halvt år dekka vi alt. Lad oss sammenbyrja ta gå gamle tøknena vi tar nødjo. Pink Floyd, The Wall, en gå gammel plata, eller hva man skal kalla det i det, fyller cirka 30 megabyte fra iTunes og går gøsko. Vi setter 3G-fonene i gongt via downloada. Det gonger ok kjøtt. Man lukket ut at sette kaffemaskinen i gongt og flytta parkeringsskivna, til så hvert fall skjøtere enn at renne om man i platebuna etter vinyl. Nu setter vi 4G plus fonene i gongt, og i mye vi boja, hun langt lio. 30 megabyte og på 3,5 sekund. Ok, tøllen jeg borre. 3G-nettet køyrer som sagt vi fer og på 21 megabit. Megabit nøgten av internett du kan krosse til jøkken sekundet. Sjådast av breibandet som kører en keal, en kopar-keal som grivet nyer old school inn til husene tjadar, kører opp til 30 megabit. 4G plus nettet, sprøntjerskalan, max fer opp av 230 megabit. Trallest nyer av fonene. Hette ikke bare internett i lomman, hette speed i lomman. Men 4G plus bare byrjanen, til nu endar tøyen til førjer alltid vår 6 år 18-4 tøknelige. Hetta synder hemmeligt enn, men for at Tele fer inn i et strategisk samstarv i Huawei, her førjar sammen med Nørnbo i Kina, som heter Hongkong, vil ha nyttar som testmarsjoner for nyttja tøkne. Okkara kommande færtelefonnet hever en kapasitet til en affær oppa ikkje minne enn 430 megabit. Nu slutt vi å samarbeide i Underland, nu kun tei samarbeide seg vi okkom. Vi en reaksjonstøy eisen kalla ping-tøy på 2 millisekund fra 100 som det i det, vil nødja ned til klorst, kjøtt og vetje, ta sjålkårande bilar og rasande kjøttfer ved regeringskoster. Okkara nødja ned ikke bare i Heimaklassa i det, ta ver det eisene og i mong år framiver. Velkommen til framtøyna og velkommen til Føroya Tele.